Carl I. Hagen kom i dag nok en gang med kraftig kritikk mot stortingsrepresentant Vidar Kleppe. Kleppe et problem for Fremskrittspartiet og har vært det i lang tid, sa formann. Partiformann Carl I. Hagen snakker om journalister som sine fiender. Men han inviterer deg gjerne i hopetall når han skal snakke om sin hovedfiende. Stortingsrepresentant Vidar Kleppe, ofte omtalet som edderkopp. Så her skal det foregå, ja? Det skulle foregå så til de grader. Fra en TV2-sofa i Kristiansand tok Kleppe imot partiformannen sine direktesende verbale svingslag. Edderkoppenes hemmelige spill. Sannheten må frem. Enkelte medier tror at Hagen Kleppes største fiende, men der tar de grundig feil. Kleppes største fiende kollegene i Stortinget og tillitsvante rundt i Norge. Jeg ingen edderkopp. Jeg en lagspiller, og jeg har alltid prøvd å bidra til fred og ro i partiet. Alt annet enn fred og ro ble det da Kleppe i førre veke stadfestet til journalister at det fanns et tredje tilfelle av påståtte sexovergrep i partiet. Det var dråpen i begeret, som også gjør at Kleppe nå risikerer å bli kastet ut av FRP. Når fem stortingsrepresentanter i et slikt møte forteller Vidar Kleppe og ser han inn i øynene og sier at det hadde vært en stor styrke for vårt parti hvis du kom deg unna partiet, Vidar. Det er klart, da skjer jo ikke det uten at det har vært noe som har bygget seg opp. Det skjedde på møte fredag. Til neste gruppemøte i FRP har enkelte snakket om å reise seg og gå i det Vidar Kleppe set seg. Hvis godt betalte stortingsrepresentanter oppfører seg så barnslig at de vil reise seg og gå ifra gruppemøtene eller ikke vil snakke med meg, så sier det jo mer om deg enn å si om meg. Og det, da må jo også jeg bjella ringa for de fylkene som de innvalgte i. Partileiningen har gjennom et vedtak i landsstyret fått det våpenet den trenger for å stenge Kleppe ute. Men førebels har Hagen ikke sett i gang noe eksklusjonssak. Like fullt slo partiformann fast at Vidar Kleppe et problem for FRP. Ikke bare denne saken. Vedvaren gjennom tre år det vært flere og flere som har vært misfornøyd med en del forhold. De helt på vilspor når de skal skyte på meg og at jeg som den store edderkoppen og at jeg med i en sammensvergelse mot det partiet som jeg har jobbet aktivt med i over 20 år. Dersom Hagen skulle kaste ut Kleppe, vil det trolig skje i samband med en kjempeopprydding i hele partiet. For Hagen ymta i dag frem på om at mye kunne være unnagjort i løpet av noen hektiske sommermåneder. I god tid før valget. Politisk redaktør Bente Engesland, har Vidar Kleppe noen mulighet til å overleve i Fremskrittspartiet etter Hagens utspill i dag? Altså, det foregår jo nå en rå og intern indre maktkamp, og det Hagen gjorde i dag var jo å utpeke Vidar Kleppe til fiende nummer én. Han ikke til å stole på, og Hagen stemplet han som politisk spedalsk. Derfor det jo vanskelig å se hvordan Kleppe skal kunne klare å reise etter det. Han må i hvert fall gå i åpen krig mot sjefen selv. Men hvis Kleppe blir ekskludert, vil ikke dette kunne føre til uro på grasrotplan og nye problemer for Carl I. Hagen? Ja, nå det vel ikke noe særlig annet enn uro i Fremskrittspartiet, fordi Fremskrittspartiet jo ikke som andre partier, og det veldig vanskelig å se hva som egentlig kommer til å skje, men det synes altså dukke opp problemer rundt hver sving. Et spørsmål som interessant jo hva Fremskrittspartiet uten verstinger som Vidar Kleppe. Det et parti som bygget opp på protest, som har mobilisert rabulister. Det det ene, og det andre også at Hagen spiller nå et veldig høyt spill. Han skremmer altså opposisjonen i partiet til taushet. Han forsøker å skremme mediene til taushet, og det han gjør å stole på at velgerne, at de har tillit til ham, at de har sin lojalitet til ham. Men hvorfor gjør han dette nå i stedet for å prøve å skape ro? Det jo et slags forsøk på å skape ro dette da. Men det han gjør å skifte fokus fra sexskandalene til verstingene. Så mobiliserer han altså nå for fullt mot indre og ytre fiender, og det er hans forsøk på å skape ro. Spørsmålet om han lykkes nå. Takk skal du ha, Bente Engesland.